Vi tar for oss fenomenet brudden brøk. Og her ser du det vi kaller for en brudden brøk. Altså, du har en brøk her, ser vi, og en brøk her. Altså en brøk over en brøkstrek, og en brøk under en brøkstrek. Det blir mange brøker oppi hverandre. Og det ikke spesielt vanskelig å regne ut en sånn som dette her. Husk på det, en brøkstrek det samme som et deletegn. Og når du da har tre femdeler over 7/8, så det faktisk det samme som 3 femdeler delt på 7/8. Du skal bare gjøre det sånn som dette. Den brøkstreken som står i midten her, vel, den skal du gjøre om til deltegn sånn. Og når du har gjort det sånn, ålreit. Resten da bare å ta en brøk og dele på en annen, og det har vi lært tidligere. Da tar du bare og snur den bakerste brøken og setter gangetegn i stedet. Og så gammer du ut det og ender opp med at du får på felles brøkstrek, og du får svaret 24 35-deler. Så brudden brøk altså ikke verre. Gjør den om til et delestykke med to brøker, og så regner du ut, og så har du svaret.